tilbake til barnekjøkken. Og i dag så er det en slags bursdag, faktisk. Fordi i dag så har kirken bursdag. Og det er jo egentlig hele kirka. Ja. Vet du hvor gammel den blir? Hele, altså, oi. Cirka 2000 år, kanskje? Ja. Ja, den er litt mer nøyaktig. Er kanskje 1990 år. Så gammel er kirken. Det var da det begynte å ha kirke. Det er faktisk skikkelig gammelt. Det er skikkelig gammelt. Jeg kjenner ingen som er så gammel. Nei, det gjør ikke jeg heller. Men kjenner du noen som er 100 år? Kanskje noen av de som går i min kirke kan være sånn nærmere 100. Ja. Ja. Men kirken min er faktisk 100 år. 100 år? Ja, kirken min ble 100 år i år. Det er ganske bra. Ja, gratulerer. Jo, takk, sier jeg. Ja. Vegne av kirken, sier jeg takk. Kirken vår, den blir faktisk sånn cirka 16 år. Ja. Så den er ikke så veldig gammel. Men det er jo fint at vi er en del av... Alle kirkene hører jo liksom litt sammen nå. Mm. Siden vi tror på Jesus, og vi gjør de samme tingene. Vi ber til Gud. Vi tror på Bibelen. Og det er... Og vi forteller andre om Jesus. Og det er liksom det kirken gjør i hele verden. Ja. Så vi er jo egentlig én stor kirke. Vi er én stor kirke. Ja. Og du er veldig glad. Ja, jeg er veldig glad for den her. Vi har jo startet en ny en igjen. 1, 2, 3. Og dere. 1, 2, 3. Wow. Wow. Bursdagen til kirka. Ja. Jeg har lagt en liten overraskelse inn i teltet ditt, siden det er bursdag. Ja. Så hvis du ser inn, så har jeg tatt med litt bursdagsmat. Deilig! Bolle. Hipp, hipp, hurra! Ja. Jeg tar en bit, ja. Ja, smaker. Du må ta en bit. Det var vanskelig å snakke. Det var det. Det er ikke så fint egentlig å snakke med mat i munnen. Nei, absolutt ikke. Nå har vi fått... Renset munnen for bolle. Ja. Det var godt. Det var veldig godt. Det var faktisk veldig godt. Bolle med gult er faktisk det beste. Det er vaniljekrem. Mm. Eller egg, som jeg trodde jeg var litt. Nei, trodde du? Ja, jeg trodde det var egg, så bolle med egg. Oi. Mm. Men forrige gang så sa jeg et nytt minnevers til dere. Ja. Har du klart å lære deg det i dag? Litt. Jeg synes de bevegelsene hjalp da, men det var litt vanskelig når man kom til alle de stedene. Ja, det er det vanskeligste stedet, synes jeg også. Men jeg skal vise det en gang til. Ja. Og så etterpå skal jeg si det en gang, men jeg skal hoppe over noen ord. Så da må dere prøve å huske hvilke ord som jeg ikke sier. Okay? Men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner i Jerusalem og Judea og Samaria og i hele verden. Det står i apostlene. Apostlenes gjerninger 1:8. Og nå skal jeg si verset, men hoppe over noen ord. Så må dere prøve å si de riktige ordene. Men dere skal få når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine i Jerusalem, hele Judea, i Samaria og helt ferdig. Ja. Og det var litt vanskelig. Det var litt vanskelig. Men jeg tror på at jeg greier det. Ja, jeg håper at dere klarer det. Og at dere øver litt på det verset. Men hva betyr egentlig det verset? At den hellige ånd skal komme over dere? Det er litt vanskelig. Det er litt vanskelig. Jeg har tatt med meg faktisk en liten illustrasjon. Ja. På kirkens bursdag, som vi snakket om, så skjedde det noe kjempespesielt. Fordi den hellige ånd kom til disiplene for første gang. Og noen ganger så er det litt vanskelig å vite hva er egentlig den hellige ånd. Og vi sier jo at det er liksom, den hellige ånd bor i oss, og det er Gud som er med oss. Selv om Jesus reiste opp til himmelen, så er den hellige ånd sammen med oss, og leder oss i hverdagen. Men når jeg blåser nå, Ida, kan du se lufta? Nei. Nei, men jeg skal vise deg en ting. For den er der. Ja. Hvis jeg blåser nå, kan du se lufta? Inn i ballongen. Ja, nå ser man liksom. Ja. Og man kan på en måte ikke se den hellige ånd sånn, som en person, men man kan se og merke at noen har den hellige ånd i seg. Kult. Og det kan vise seg på mange måter. Kanskje noen er full av kjærlighet, eller at noen er full av fred, eller at noen er tålmodige,
Det står at de tingene, det sånn som som vi blir på en måte, når den hellige ånd i oss. Men, husker du at vi har sendt en reporter tilbake til Jesu-tid? Erik. Vår reporter. Ja. Ja. Og nå tenkte jeg at vi skulle sette over til han, så vi kan få se hva som skjedde og høre om det på den første pinsedagen. Erik, hører du meg? Ja, det er helt riktig, Mari. Jeg står utenfor tempelporten i Jerusalem. Det går rykter om at det har skjedd noe helt spektakulært her. Vi vet at for noen dager siden så har Jesus dratt til himmelen. Det har vært ganske stille, men vi har fått informasjon om at det nå bare for noen timer siden har skjedd noe ekstraordinært. Og vi har fått med Ruth. Ruth, du var til stede her. Vi har hørt flammer, vi har hørt det ene og det andre, og jeg vet ikke hva jeg skal tro på. Og kan du fortelle oss litt, hva skjedde? Jo, altså, vi hadde fått høre fra Jesus, som dro opp til himmelen for ikke så lenge siden, som du sa, og så... han sa at den hellige ånd skulle komme. Og vi var veldig spent på det her, for vi liksom, ja, hva er det her for noe? Ja, ja. Og så samles vi en liten gjeng inne på et rom, og så... Bare disiplene da, eller hvem var det? Var det 100 stykk, 1000 stykk? Det var bare disiplene. Hæ? Noen få mennesker. Ja, ja. Og så begynte vi å be. Okay. Og så plutselig så bare skjedde det noe rart. Det begynte å lage masse høye lyder ute. Jeg tror det var torden eller et eller annet sånt. Ja. Og så kom det flammer på hodene våre. Ekte flammer? Ja, det så sånn ut. Altså, jeg turte ikke ta på de. Det gjorde jeg jo ikke. Men i hvert fall, ja. Og så begynte vi å prate på et helt rare ord. Det var sånn, det var som et annet språk. Jeg tror faktisk, det var faktisk et annet språk. Vi har fått informasjon om nøyaktig det du sier der også. Og det var, jeg trodde ikke på det, rett og slett. Vi har fått informasjon om at folk har snakket språk som de aldri før har snakket. Kan du bekrefte dette her ut? Ja, jeg gjorde det selv. Du gjorde det selv? Det er helt sant. Jeg opplevde det her. Oi, oi, oi. Hva skjer fremover nå? Skal du skrive bok, eller hva er det som skjer? Du har opplevd noe helt spektakulært. Ja, nei, altså, vi må jo fortelle det til alle. Så det var jo det første vi gjorde. Vi løp ut av rommet der, og inn på tempelplassen, og bare, det her må vi fortelle til alle. Så Peter, han reiste opp og bare skrek ut til hele folkemengden. Det var masse mennesker. Peter, en av disiplene? Ja, ja. Han skrek til hele folkemengden. Ja. Bare, dere må høre hva som har skjedd. Jesus har gitt den hellige ånd til oss. Hæ? Og forteller om hva Jesus har gjort, at han døde på korset og sto opp. Ja, ja, og hvordan reagerte folk? Hvordan trodde de han var gal? Eller hva skjedde? Nei, altså, man skulle jo tro at folk ikke trodde på det. Mm. Noen gjorde jo ikke det, men veldig, veldig mange kom til tro. De begynte å tro på Jesus. Og de ble kjent med Jesus og den hellige ånd, og det var bare helt fantastisk. For noen ville tilstander vi rett og slett har opplevd rett bak tempelporten her, bare for noen timer siden. Helt vanvittig at ikke kameracrewet og jeg var der akkurat da det skjedde, men tusen takk, Ruth, for at vi fikk intervjuer. Nå kan jeg bare spørre sitt spørsmål. Hva skjer fremover nå? Jo, altså, siden så mange kom til tro, og vi fikk lov til å kjenne den hellige ånd, så må vi jo bare oppleve det på nytt igjen. Så vi tenker at vi må jo bare bli enda bedre kjent med den hellige ånd, og bli enda bedre, og lære mer av hvem Jesus er, og bli enda, liksom, leve etter hans ord, da. Så jeg tenker at vi må jo møtes i hjemmene, og på tempelplassen, og overalt, og be, og faste, og ha nattverd. Vi må jo bare... Ikke sant? Ja. Ikke sant? Jeg kjenner ikke til alle disse begrepene, men det høres jo helt fantastisk ut. Ruth, tusen takk for at du kom. Ruth skal kose seg videre med gjengen sin, de skal kjøre på med de greiene, og vi får bare ønske hun veldig mye lykke til, og vi setter over til studio igjen. Som ger oss kraft runt oss om.
har usynlig venn. Jeg tror jeg begynner å få kontroll på den dansen. Ja. Har du lært deg den? Jeg har lært meg den ganske bra, ja. Og så synes jeg at det er kult at den heter Vår usynlige venn. Ja. For det er jo den hellige ånd som jeg har snakket om. Ja. Sånn som den ballongen, at man kan liksom ikke se den, men så er den hellige ånd med oss hver eneste dag. Usynlig, men med oss. Skikkelig kult. Jeg synes at pinse, selv om det er litt rart navn, og det er kanskje lett å glemme hva det handler om, så er det faktisk virkelig verdt å feire. Det er verdt å feire at vi har fått den hellige ånd, at den er med oss hver dag. Og det er verdt å feire at vi faktisk har en kirke, at vi kan være en del av kirken, både akkurat der hvor vi bor, men også faktisk en del av kirka i hele verden. Og det er mange, mange millioner mennesker som er med i den store, store kirka. Skikkelig kult. Skikkelig kult. Så kanskje du og familien din kan lage en liten fest og feire pinse i dag. Gjør det. Og husk å spise noe godt. Det er vårt beste tips her. Altid en unnskyldning til å spise noe godt. Ja, det er veldig fint. Og så kan man jo bli med på dagens konkurranse. Ja. Kan du si hva det er? Dagens konkurranse, det er å tegne fra bibelhistorien, eller det vi har lært om i dag. Så kan ikke du sende oss en tegning om det som skjedde på pinsedag? Kanskje kan du tegne litt som flammer over hodet, eller noe annet spennende. Mm. Og så kan du sende det inn til den e-posten som kommer i slutten av programmet. Og så er du med i trekningen av premie. Her er flaska. Der er flasken. Ja. Og? Og så kommer det litt sånne ekstra ting opp i denne. Men det er en overraskelse. Det er noe. Så har du lyst å få flaske og overraskelse, så send oss din tegning. Mm. Da er vi ferdige for i dag nesten, Ida. Ja. Vi skal bare be sammen vår far bønnen. Da kan du også bli med. Ja. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi også tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Håper dere får en superfin søndag. Ja. Og at jeg snart får se akkurat deg igjen. Eller bli kjent med deg, hvis ikke jeg kjenner deg. Det er faktisk, jeg har hørt at det er noen fra rundt omkring i Norge, men også fra USA og Meksiko, som ser på Barnekirke-TV. Det er veldig gøy, faktisk. Det er ganske kult. Mm. Så uansett hvor du er, om det er sol eller regn, så sier vi bare... Ha det bra! Ha det.